Gode landsmøte. Som leder i Senterkvinnene så er det fantastisk at det er Senterpartiet sine løsninger for norske familier som er i fokus og av de mest diskuterte sakene i forkant av vårt landsmøte. Det handler om hvordan vi skal få hverdagen til å gå opp for folk. Hverdagspolitikk. En av de største politiske utfordringene fremover er å legge til rette for at det fødes flere unger. Vi trenger arbeidskraft og bosetting i hele landet. Fødselspermisjon og barnehageplass er helt sentralt. Jeg er veldig glad for at Senterpartiet foreslår en moderne foreldrepermisjon. Programforslaget tar på alvor de norske familiene som sier fra at dagens ordning ikke fungerer. Der venstresiden går seg vill i firkantede ordninger, og høyresiden går seg vill i valgfrihet, der finner Senterpartiet de gode løsningene som ivaretar valgfrihet for familiene, barnets beste, likestilling og nasjonale tilrådinger for amming. Vi lever ulike liv. Vi bor på ulike plasser i landet. Vi har ulike typer arbeid. Vi er ulike familier. Vi må ha ordninger som er tilpasset livet. Ikke at livet må tilpasses ordningene. Senterkvinnene har fått flere viktige gjennomslag i programmet. Mellom annet å øremerke de 6 barselsvekene og holde dem utenom mødrekvota. Samtidig er det avgjørende viktig at vi beholder fedrekvota på 15 veker. Å sikre fedrene nok permisjon er en investering i likestilling. Det styrker fedrenes rolle som forelder, og det styrker kvinnenes rolle i arbeidslivet når menn tar ut mer permisjon. Vi vet at graviditet og det å få unger fremdeles fører til diskriminering i 2021. Så er det en diskusjon om å redusere fedrekvota til 11 veker. Jeg opplever at mye av debatten handler om de store utfordringene dagens ordning gir, ikke det vi faktisk går inn for i programmet. Permisjonen skal som hovedregel være tredelt, men vi vil ha en fleksibel ordning som tar hensyn til de som en tredeling ikke fungerer for. Selvstendig næringsdrivende, studenter og vanlige arbeidstakere som ikke har mulighet til å ta ut permisjon sammenhengende. Vi vil gi foreldre selvstendig uttaksrett og fjerne aktivitetskrav i fellesperioden. Og det må bli enklere å føre over permisjon mellom foreldre når det er grunner for det. Det som er lagt frem sikrer uansett alle kvinner som ønsker det, lønnet permisjon i nesten 8 måneder om far kun tar sin fedrekvote, og vi foreslår en ordning som er tilpasset livet. I dag blir mange tvinget til å ta ulønnet permisjon på grunn av dagens firkantet ordning og mangel på barnehageplass. Det er dårlig for likestillingen. Mange kvinner risikerer å havne i et økonomisk uføre om en blir syk eller skadet i denne perioden. Vi må ha ordninger som henger ihop og gjøre hverdagen enklere for norske barnefamilier. Vi må sikre at alle unger får barnehageplass fra 1 år. De som ønsker det må få velge ulønnet permisjon, men manglende barnehageplass må ikke hindre kvinner i å komme tilbake i arbeid. Vi trenger arbeidskraft i årene som kommer, så stem for løpende barnehageopptak. Jeg gleder meg til Senterpartiet kommer i regjering og får på plass en moderne familiepolitikk med ordninger som er tilpasset livet, og annen god Senterpartipolitikk som utjamner forskjeller mellom folk. Det er det aller viktigste med å drive politisk arbeid.